Är du vaken? Du vaknade den. Jag har så kameran att driva med en gång. God morgon. Idag är det julafton. Ja! Hej, klumpelump. Hej. Nu så har vi akkurat öppnat sista bakkalender. Det är lite rent trist. Och så ska vi ned och äta frukost. Se på 300 till Askepott. Lite sån julefilmer. Det blir koselig. Va? Oh. Julefrukost. Koselig. Vi ser på TV. Vi ser på Askepott. Eller 300 till Askepott. Och spiser dumle. Julstrumpa. Men hallå, inte skifta stämma. Okej, jag ska fortälla en vits. Vad är det här? Nej, ingenting. Vad är det här då? Overhovedet ingenting. Julevits, dagens julevits. Så bare lem får du meg, ikke sant? Nå kommer det en vits til. Hva er toppen av meningsløshet? Å fortelle en hårreisen historie til en skallet mann. Nå så skal jeg ta og ta litt bilder. Nå skal vi ta og kjøre Lasse til foreldrene sin, eller moren sin. Yeah. Og så skal jeg og pappa besøke grava til bestemor og bestefar. Juletradisjon, ja. Og så er det hjem, og så er det mat og sånt, så det har gått unna. Da har vi kommet på grava. Jeg synes ikke at det er helt passende å filme det. Så, ja. Ser jeg snart. Litt snø på julaften. Det er ikke ille. Halvveis hvit jul! Da har vi kommet oss hjem, eller jeg kommet meg hjem. Det var litt kjedelig her uten Lasse nå. Men nå synes jeg i hvert fall rette håret. Littegrann, tror jeg. Og så, hva mer? Jeg vet ikke. Ok, så nå har både mormor og onkel kommet. Litt av mat da. Da skal vi åpne gaver. Du kommer ikke til å skjønne hva det er, men vær så god. Hva, vet du hva det er for noe? Hakkepeiling? Du må åpne for å se. Hva er det der for egentlig? Lasse. Det ser ut som en hammer. Altid bruk for en hammer, ikke sant? Er det du som heter Jonas? Du, jeg har en gave til deg. Oi, hva er du her da? Ja, hva har jeg der? Har du vært snill i år da? Ja. Har du det? Vil du ha pakker da? Ja. Kan du åpne først? Jonas. Det står til Jonas. Ja, det står til Jonas der fra nissen. Nei, det er det. Se. Se. Oi, ja. Oi, er det til meg, Jonas? Ja, der ja, fra Isabel. Isabel. Isabel har gitt den. Men det er ikke her, eller jeg er ikke. Jonas, det er en til deg. Nå er klokka 10:30. Jeg
jeg snart tom for strøm på kamera. Men nå er jeg for hos tante, vi har åpnet litt pakker, vi har spist litt grann dessert. Jeg er kjempetrøtt. Men det har vært veldig koselig i dag, og i fjor så var jeg jo i, eller på Gran Canaria. Så det var liksom ikke samme julestemning. Og... Men nå så er jeg hjemme i hvert fall, og koser meg med familien. Nå så sitter jeg egentlig bare nede og slapper av litt grann. Jeg håper egentlig å dra hjem snart, så jeg kan dusje og ta med sminken og bare slappe av. Og jeg skulle bare ta en liten sånn check-in. Jeg sitter her og ser på YouTube-videoer. Kjedelig å være den eneste på min alder, eller i det hele tatt liksom min sånn... Min gruppe, holdt jeg på å si. Nærmeste meg, holdt jeg på å si, det er Jonas på 3 år. Så det er litt kjedelig. Nå skjønte jeg ikke hva som skjedde. Hallo! Nå er det noen dager siden det har vært julaften, og jeg tenkte egentlig å stikke innom og si hei. Fordi at jeg satt og redigerte nå, og så at jeg sluttet å filme, eller kameraet mitt gikk tom for strøm, så har jeg glemt å ta av dette vloggen. Men, så jeg skulle egentlig bare si at jeg bare koste meg egentlig ganske mye på julaften, og ja, det var veldig hyggelig å egentlig bare være oss liksom oss, meg, mamma, pappa, og onkel og mormor, og så var vi en liten tur hos tante. Det var veldig koselig, og etter vi avsluttet så oss i vloggen, så tok jeg egentlig bare å slappe av. Jeg gjorde egentlig ikke så innmari mer. Kom hjem, og da ble jeg kjempetrøtt, så da la jeg meg. Men i hvert fall, det var vel egentlig det, og jeg fikk masse fine gaver. Og når jeg kom hjem, så hadde mamma en til julegave til meg, og det var en iPhone X, så den kom jo snart i posten. Jeg har fortsatt ikke fått den. I hvert fall, det var egentlig det jeg skulle si. Så dere får ta og huske å legge en liten tommel opp, og gjerne abonner på kanalen min. Da blir jeg kjempeglad, og så snakkes vi senere. Ha det!